Hvor lenge har du vært løypekjører for Birken, og hvordan det? Vi, far min begynte å kjøre skiløyper for Birken i 1994, samtidig som OL på Lillehammer. Og jeg ble med mer etter hvert, var med litt grann i starten, men så har jeg tatt over mer og mer gjennom året. Og det artigste med å kjøre løyper av Birken, det den stemningen som blant alle skiløpere, og kunne levere et bra produkt som folk fornøyd med. Hva gjør du for å lage best mulig løyper til birkebeinerne? Nei, da starter vi tidlig på vinteren, når det første snøen har kommet, for å få bondtråka hele trasen. Så vi har en ordentlig såle, for det det aller viktigste, at vi har en ordentlig såle, så det skal holde alle løpere. Hvordan tror du forholdene blir til helga? Da, hvis du ser rundt deg nå, det strålende sol, masse snø, så jeg tror det blir kjempebra. Det kommer litt grann snø torsdag kveld, men det så lite, så det spiller ingen rolle. Hvordan tror du forholdene kommer til å holde for de som starter sent? Det tror jeg kommer til å bli veldig bra. For nå det spådd noen kaldegrader om natta og noen varmegrader på dagtid, som gjør at snøen fryser sammen og blir veldig hard og fin, så det kommer til å bli kanonføre for alle. Hva det beste med å kjøre løyper? Det aller beste med å kjøre løyper, det alle de positive tilbakemeldingene vi får. Og så pluss alle fine naturopplevelser. Tidlig om morgenen når sola står opp og du er langt inn på fjellet. Hvor mange det som kjører Birkenløypen da? Nei, her på siden som vi holdt til, frem til Nysæteråsen, så vi tre personer som kjører, fordelt på to maskiner. Men så videre over hele fjellet så det jo totalt 8-9 maskiner. Tre forskjellige entreprenører som kjører. Går du mye selv på ski? Alt for lite. Sitt alt for mye i maskinen. Går litt grann sammen med familien for turens skyld, men ikke noe aktivt. Har du noen gang gått Birken selv? Jeg har aldri gått Birken på ski, men jeg har syklet rittet 3 ganger, for moros skyld bare.